Hei, da er jeg tilbake. Da sitter jeg godt. Kingdom of Heaven, del 2. Og, altså... Ja. Jeg venter til det kommer noen inn her, så fortsetter jeg. Hallo, Lars. Heisan. Hei, Toralf. Hei, hei. Da fortsetter jeg. Jeg avslutter. Tar en time til eller noe sånt nå. Kingdom of Heaven, part 2. Del 2. Altså, jeg har opplevd en tidløs tilværelse, bokstavlig talt, her i Kongens hjem. Når vi var på Ladehammeren, som den heter, så opplevde jeg en tidløs tilværelse. Tiden var helt borte. Og vi alle skal dit. Hei, Linda. Hei, sånn. Jeg håper lyden er ok og alt er fint. Jeg har fått helt nytt utstyr. Altså, jeg har fått en helt fantastisk iPhone X. Og så har jeg fått en adapter. Og så bruker jeg de gamle myggmikrofonene som gjør at det er at jeg har mer tilstedeværelse i stemmen. Ikke sant? For at de fleste iPhone'ene har ikke den tilstedeværelsen i stemmen. Så jeg kommer til å bruke myggmikrofonene på de andre sendingene også. Og så holder jeg på med en YouTube-video nå som handler om barnet. For at du kommer ikke inn i The Kingdom of Heaven hvis ikke du er barn først. Du må nødt til å bli barn først for å komme inn i The Kingdom of Heaven, ikke sant? Derfor lager jeg en video om barnet, og det handler om å bryte grenser. Altså, se på Morten, nå har jeg klikket for Morten, ikke sant? Den perverse grisen Morten som deler... linker til swingersklubber til og med, ikke sant? Morten, se på han da! Han deler linker til swingersklubber, ikke sant? Det er det jeg har gjort i den gruppa En ny fri verden, ikke sant? Så jeg har delt grupper til swingersklubber. Altså, du må nødt til å bruke de redskapene du har for å liberalisere deg selv, sånn at du blir fri, ikke sant? Du må liberalisere din egen sjel, og hvis du kommer sammen med flere mennesker, så blir du en del av flere universer. Du blir en del av enheten i praksis. Derfor er det sånn at du må nødt til å leve ut lystene dine. Hvis du ønsker å ligge i en seng sammen med 10 mennesker, så må du gjøre det, for at lystene dine tilsier det. For at det handler om å bruke kroppen som tempelet og ikke kirken, ikke sant? Du må bruke kroppen som tempelet og ikke kirken. Og det kan du gjøre på mange forskjellige måter, men først og fremst så handler det om fellesskapet, det å komme sammen i et fellesskap hvor du mikser og blander alle universene med hverandre, fordi at det som er i hver og en av oss skal ut i verden, og så skal det mikses sammen til en ny fri verden, ikke sant? Sperringene mellom privat og offentlig skal bort, så hvis du ønsker... Hvis du virkelig føler for å ligge i sengen sammen med 10 mennesker, så må du nødt til å gjøre det sammen med partneren din. Du må være uten tro, utro, sammen med partneren din helst. For at, hvordan skal du ellers takle det å bli fri? Altså, hvordan skal du takle det å bli fri etter 2000 år i mørke, i en mørk kjeller, ikke sant? Da må du forberede sjelen din på det. Jeg har problemer med det jeg også, ikke sant? Hvordan skal du forberede deg på det? Og jeg ønsker å leve ut mine dyriske lyster, da, ikke sant? Akkurat som alle andre. Alle må nødt til å leve ut sine dyriske lyster, for at når det blir på jorden som i himmelen, så blir vi dyr igjen. Fordi at dyrene var på den samme arken som Noah, ikke sant? Noah og dyrene på den samme arken, Ark of the Covenant, paktens ark, The Royal Ark of Freemasonry, som er Illuminati, som er altså denne arken som jeg snakket om i stad, de to pilarene på hver side, og så har vi arken på midten, og så møtes arken ved et punkt hvor lyset i oss, det illuminerte verdensfolket, er nøkkelstenen som fullfører byggverket. Det er The Lion King of Tribe of Judah, Jesus Kristus, The Chief Cornerstone, som ble avvist under byggingen av det andre tempelet, som er
nøkkelstenen som låser det tredje tempelet I en ny fri verdens skjebne. Og det sånn at verden blir snudd opp ned når vi går fra vannet til landet. Og moder jord bruker fødselen som en del av illuminasjonsprosessen. Alle barn har Jesus Kristus I seg når de blir født. Fordi at selve fødselen bringer hjernehalvdelene sammen med livets tre. Derfor det sånn at barnet Jesus Kristus. Derfor det sånn at du kan ikke komme inn I the kingdom of heaven hvis ikke du først har blitt barn igjen. Og det blir du bare gjennom å være liberal, fri, tidløs. Du lever bare I nuet. Du gjør det du føler for, ikke sant? Du gjør det du føler for. Det det handler om. Du må gjøre det du føler for I nuet uten å planlegge. Da du barnet Jesus Kristus som kommer inn I the kingdom of heaven. Da du forberedt på at pengene forsvinner. For at... De som eier pengene, de eier tiden. Og sånn det. De som eier pengene, de eier tiden. Tid penger, penger tid, og tid også døden. Father Time ble etter mannen med ljåen. Og mannen med ljåen, han kommer når du skal dø, ikke sant? Da kommer mannen med ljåen. Father Time, som står og passer klokka med ljåen I hånden, med en svær sort kapp. Så står han med Johan Father Time. Så passer han på klokka. Det ble til mannen med Johan. Men det ikke så veldig vanskelig å forstå det. Tid penger. Og tid også død. Og det betyr at penger død. Penger, døden, en konstruert greie. Det bare konstruert. Den ikke ekte. Det en illusion. Men hensikten med tiden... Kronos, Saturn, Lord of the Rings, kabalen, å gi oss motstanden, altså døden, sånn at hver og en av oss får erfart alle opplevelser. Hver og en av oss har erfart å bli henrettet, og hver og en av oss har erfart det å henrette noen andre. Og så det sånn at alle... lever alle erfaringene gjennom Kronos, gjennom Saturn, motstanden, reinkarnasjonen. Fordi de har gitt oss døden via pengene. Pengene som definerer tiden. De som har penger, de eier tiden. Og da brukte jeg sønnen til vertskapet hvor jeg nå, Olav. Jeg brukte sønnen henne som et eksempel. For at vi satt rundt julemiddagen her I leiligheten. Og så snakket vi om hans gründervirksomhet. For at han en gründer av et IT-selskap. Han grunnla et IT-selskap som ble solgt til Gjensidige. Og han var bare en stakkars liten gründer. Og så hadde de en avtaleperiode på 3 måneder. Og for dette lille selskapet, ut av Kongers hjem her I Trondheim, så var 3 måneder veldig, veldig lang tid, ikke sant? Men for dette store konsernet, så var 3 måneder som et millisekund, ikke sant? Fordi at tiden definerer, altså pengene definerer tiden. Eier du pengene, så eier du også tiden. Har du alle penger I denne verden, så eier du tiden. Så for de som ikke har penger, så 3 måneder veldig, veldig lenge. For de som har veldig, veldig mye penger, så 3 måneder ingenting. Bare der, I praksis, ute I det åpne landskap, så ser vi at tiden en konstruert greie via pengene. Og når vi får bail-in, så tar de døden fra oss. De tar tiden fra oss. Vi blir tidløse. Vi blir barn igjen. Og du kommer ikke inn I the kingdom of heaven hvis ikke du barn først. Og illuminasjonen, fødselen av en ny verden, gjør det heldigvis sånn at alle kommer til å bli barn igjen. Og det uavhengig av om jeg lager disse videoene eller ikke, så kommer det til å skje.
Men jeg lager disse videoene for å trykke på nøkkelmenneskene der ute, nøkkelposisjonene, sånn at overgangen blir litt smidigere. For at jeg spiller på lag med de som befinner seg på land. Jeg spiller på lag med banken som er oss selv, Norges bankbåten, altså båten også, men landet som sendte ut båten. Banken er landet som sendte ut båten. The River Bank, Elvebredden, landet, sendte ut båten. Og jeg spiller på lag med landet. Og det er sånn at de liberale representerer mer av endemålet. Kommunistene, de liberale, venstre vinge av den romerske ørnen, left and right wing, venstre vinge, de liberale kommunistene. Kommunismen som ble skapt først på 1800-tallet. Og så kom nasjonalsosialismen, som er høyre vinge på den romerske ørnen, senere. Skapt av kommunistene på vegne av landet som sendte ut båten. En kontrollert opposisjon i sin helhet, som bygger på York-riten. Ikke sant? For at York-riten er religionene som er ute i det åpne landskap, mens den skotske rite er hedningene som skapte religionene. Hedningene fra Roma før år 400, og hedningene fra Norgesveldet, som tilbedde Thor og Odin, har kommet sammen på andre siden av bekken, via anglosakserne. Hedningene skapte religionene. For at i gamle Roma så kastet de kristne til løvene. Frem til Roma ble, altså frem til den kristendommen vi kjenner i dag, ble innført rundt år 400, samtidig som de forfalsket Romas fall. Og gjennom å forfalske sitt eget fall, så ble det en naturlig regenerering av verden, en nødvendig regenerering, hvor hedningene, det norrønske gammelnorske språket, blandet seg med romersk latin, og så fikk vi det engelske, nymoderne språket, skapt av oss, skapt av hedningene fra Roma. Saturn og Jupiter, som kommer sammen under Bohemian Grove, en dag i året i San Francisco. Der kommer Saturn, Moderkirken, og Jupiter, Faderkirken, sammen, og så springer de nakne rundt i skogen som noen bohemer. Akkurat sånn som hippiene, ikke sant? Bohemene, hippiene, hedningene. De som tilber tempelet på innsiden av kroppen. Sionistene. Som styrer etter Egypt, den egyptiske obelisken. For at vi skal ut av forrige tidsalders mørke, ut av religionene, og inn i det tredje tempelet, som er hjertesamfunnet. Og det tredje tempelet reises på 3 dager. Det tredje tempelet reises på 3 dager. Like lenge som Jesus Kristus ligger i graven, ikke sant? Før oppstandelsen, illuminasjonen, oppstandelsen, som er før Jakob møter Gud ansikt til ansikt på høyden Peniel i gamle Israel. Og når du møter Gud ansikt til ansikt, så tar du i bruk ditt tredje øye, Ayo Horus, og så blir du til Israel. Du blir til Israel når du tar i bruk ditt tredje øye. Derfor er det sånn at Jakob, han fikk navnet Israel av Gud, fordi han møtte Gud ansikt til ansikt på denne høyden. Og så fikk Jakob 12 sønner, som ble de 12 stammene i gamle Israel. 10 av de endte opp i Norge. 2 av de, Simeon, Peter og Judas stamme, ble igjen og ble en del av det romerske imperiet. Altså den hedenske morskirken og den religiøse farskirken, som er her midlertidig for å representere vår far som er i himmelen. Men det skal bli på jorden som i himmelen,
Vår far i himmelen skal bli til sønn og datter. Vi blir supermennesker når tiden, motstanden, reinkarnasjonen tas ifra oss, så blir vi supermennesker for at det som på innsiden kommer ut i verden. Og du kan hjelpe til gjennom å følge dine lyster, gjennom å liberalisere deg selv. Gjennom å liberalisere deg selv. Gjør deg selv til barn igjen. Lev i nuet. Ikke planlegg morgendagen. Hvis ikke du vil gjøre noe, så driter du i det. Rett og slett. Du driter i å gjøre det du ikke vil gjøre. Du gjør som du vil. Statsapparatet vårt gjør som de vil. De prøver å fortelle deg noe. De prøver å fortelle deg at du også burde gjøre akkurat det du vil. Men problemet er at alle sammen sitter lukket i hver sin lille avdeling, ikke sant? Derfor reiser jeg rundt for å bringe Jesus Kristus ut av hver avdeling. Og så anbefaler jeg at folk begynner å følge lystene sine. Altså, Norge henger jo veldig igjen i forhold til den seksuelle frigjøringen, ikke sant? Ja, shutdown i måneder opp til et år. Ja, Trump, han sa for noen dager siden at han var redd for å bli en ny Hoover, ikke sant? Hooverville, som det het under den store depresjonen, så hadde vi Hooverville i New York, The Empire State, Hooverville, som var masse sånne der blekkskur og sånn improviserte boliger, ikke sant? Hooverville. Så Donald Trump sa det rett ut, at han var redd for å bli en ny Hoover. Fordi Hoover, han satt som president når vi fikk den store depresjonen. Og Donald Trump kommer til å bli en ny Hoover. Det er helt sikkert. Det er bombesikkert. Det står i Bibelen. Bibelen som er kroppen. Som er manuskriptet i bunn og grunn for hele prosessen, ikke sant? Så det som står i Bibelen kommer til å skje. Alt sammen. Absolutt alt sammen. Men Bibelen er også problemet på nåværende tidspunkt, for at hvis du bare forholder deg til teksten, og ikke tempelet på innsiden som din egen kropp, så faller du fra. Du må nødt til å liberalisere sjelen din for å komme til frihet. Du må nødt til å bli et barn for å komme inn i the kingdom of heaven. Derfor er det så viktig at jeg lager videoer med Olav, fordi hun er et gjenfødt barn. Hun er bokstavlig talt et gjenfødt barn. Hun gjør akkurat som hun vil, ikke sant? Hun gjør akkurat sånn som hun vil. Hun sier til meg at altså, jeg har problemer. Jeg har veldig problemer, fordi at jeg har gått den smale sti så lenge, og jeg har veldig selvdisciplin. Så jeg har problemer når det gjelder Olav sånn sett, fordi at hun planlegger ingenting. Hun er bare i nuet. Og hun er bokstavlig talt et barn. Og det er vanskelig for meg, som er en filmregissør, å legge frem dette på en ukontrollerbar måte, samtidig som det forteller det nødvendige, ikke sant? Samtidig som jeg formidler det nødvendige. Det er nesten en umulighet, for at filmregissør er jo veldig opptatt av kontroll, ikke sant? Akkurat som jeg har sagt mange ganger før, så er det sånn at jeg kjenner igjen en regissør når jeg ser han eller henne. Og jeg vet at de som styrer denne verden fra land, banken, The River Bank, frimureriet, de er opptatt av å ha kontroll. Ikke for kontrollens skyld alene, men fordi de ønsker et best mulig utfall. Akkurat sånn som meg, når jeg har laget en spillefilm, jeg har laget en spillefilm som jeg solgte til 14 land, så ønsket jeg å ha kontroll over situasjonen, sånn at jeg kunne få et best mulig utfall, ikke sant? Fordi at det er resultatet som er viktig. Det er resultatet som er viktig. Så jeg kjenner igjen en regissør når jeg ser han og henne, og jeg vet at landet som sendte ut båten er opptatt av et resultat. Fordi jeg kjenner igjen en regissør når jeg ser ham, ikke sant? Eller henne. Og derfor er det vanskelig for meg å lage film om et barn. Fordi at det er det motsatte av kontroll. Så jeg må nødt til å
bli et barn, jeg også, jeg må nødt til å avvike fra den smale sti for å kunne formidle denne overgangen fra båten til landet, ikke sant? For at du kommer ikke inn i The Kingdom of Heaven hvis ikke du først har blitt et barn. Og alle kommer til å bli et barn, for at det er det det handler om. Du går fra vannet til landet. Du blir et barn. Du blir gjenfødt. Nasjonen Norge blir født. Du blir gjenfødt. Nasjonen Israel også blir gjenfødt. For at nasjonen Israel har eksistert før. Nasjonen Norge har aldri eksistert før. Så nasjonen Israel blir gjenfødt. Du blir gjenfødt. Nasjonen Norge blir født. Og en ny fri verden fødes. Helheten. Og det er så viktig å forstå disse tingene, for at det er sånn det faktisk er. Og vi lever i en tid, altså døden er ikke ekte. Døden er ikke ekte. Reinkarnasjonen er ekte. Fra jord er du kommet, til jord skal du bli. Fra jord skal du gjenoppstå under den romerske mynten, ikke sant? Pengene. For at de som eier pengene, de eier tiden, som er døden. Så de som eier pengene, de eier døden. Og det som har skjedd gjennom 1900-tallet er at de gradvis har forberedt oss på solsnu. At Jesus Kristus, lyset, solen, kommer tilbake i de mørkeste timene av det store døgnet som er zodiakkalenderen på 24 000 år. Forrige tidsalders mørke, som er like før solen står opp. Og nå er vi der hvor solen står opp. Og 22. juli, 9-11, har koblet hjertet på en ny fri verden, Norge, med hodet. Så hjertet og hodet er koblet sammen, men en ny fri verden er enda ikke født. Og det er den krisen, planlagte krisen, som kommer. Og vi står midt i det, ikke sant? Aksjemarkedene faller. Hele overskuddet for 2018 har gått opp i røyk. 40% flere konkurser i 2018. 2019 kommer til å bli utforbakke for alle firmaer i hele den vestlige sivilisasjonen. Absolutt alt skal kjøres konkurs. Vi skal få beina planta på jorda. Og så skal vi dyrke. Vi må nødt til å begynne å dyrke i skogen. Annethvert tre må nødt til å være mat. Nøtter, frukt, bær, moreller, epler, pærer og så videre. Vi må nødt til å dyrke om skogen i Norge. For at vi må nødt til å få det sånn at vi kan gå ut i skogen for å spise oss mett. Vi må nødt til å få det sånn i Norge at vi går ut i skogen for å spise oss mett. Vi går ikke lenger på Rema 1000 eller Kiwi for å spise oss mett ombord på båten. Vi går heller ut i skogen og spiser oss mett der. Derfor må vi dyrke om hele Norge med frøbanken vi har på Svalbard. For at frøbanken på Svalbard er alle verdens frø og nøtter lagret ombord på The Citizenship, som leder til statsborgerskapet, til landet. Og dette fremkommer av filmen Orions belte, ikke sant? Hvor de seiler inn The King's Bay, Kongsfjorden, forbi de tre kronene, som er Nora, Svea og Dana, de tre kronor, som er pavens tre kronor, på denne eggformede, kongleformede hatten til paven, ikke sant? Så har vi de tre kronor, som ble Nora, Svea og Dana, Norge, Sverige og Danmark. Skandinavia, som var det siste territoriet Roma klarte å underlegge seg. Derfor kunne de begynne denne prosessen av å få kabalen til å gå opp, om du vil, ikke sant? Kristendommen, kjøre en ny verden ut av forrige tidsalders mørke og inn i lyset via Skandinavia. De tre kronor. Nora, Svea og Dana. Fordi du må via de tre kronor, via 1000 år med pavevelde i Norge, og Sverige og Danmark, og så videre, for å komme til Camp Heaven. Og Jesus Kristus, han er bare veien, sannheten og livet. Han er budbringeren, han er veien. Kongsfjorden er veien som leder forbi de tre kronor, 1000 år med pavevelde,
og frem til Camp Heaven og moderlandet. Ikke fedrelandet viktigst, moderlandet viktigst. Moderlandet viktigst, ikke fedrelandet viktigst. Fordi at vår far i himmelen har bare noen representative her på jorden. Det er ikke vår far i himmelen, bokstavlig talt. Det er paveveldet, altså pappa si, som i pappa, vår farao i himmelen. Faraoene er representert via, altså Ra, faraoene, vår far i himmelen er representert via paveveldet. Via paveveldet. Og det er bare vår far i himmelens representative, ikke vår far i himmelen. De representerer oss akkurat sånn som vi har et representativt folkestyre i Oslo-sumpa, ikke sant? Det er bare noen som representerer oss. Det er ikke oss, det er bare noen som representerer oss, for at de leder oss ut i lyset, hvor vi blir vår far i himmelen. Det skal bli på jorden som i himmelen. Og når vi blir far, når den vi var dør, og vi blir far alle sammen, korsfestelsen, gjenfødselen, så trenger vi ikke lenger noen som representerer oss. Derfor skal vi tilbake igjen til moderlandet og ikke fedrelandet. Og Peter, Saint Peter, Vatikanet som ligger på disippelen Peters plass, ikke sant? Disippelen Peters plass, der har vi, finner vi Vatikanet. Og disippelen Peter, Saint Peter, var den første paven. Altså, disippelen Peter, som var Jesus sin disippel, var den første paven. Og hvis du ser på bilder av disippelen Peter, så er det sånn at han bærer en sølvnøkkel og en gullnøkkel. Og det er de samme to nøklene du finner fra Vatikanets våpenskjold, hvor vi også har de tre kronene. Og sølvnøkkelen åpner jordens kongerike. De fysiske kronene, ikke sant? Monarkiene. De fysiske kronene. Og gullnøkkelen er nøkkelen til The Kingdom of Heaven. Så disippelen Peter, som var Jesus sin fremste disippel, var den første paven som har nøkkelen til jordriket og til The Kingdom of Heaven. Begge deler. Så derfor er det sånn at kristendommen leder oss til The Kingdom of Heaven. Kabalen skal gå opp, ikke sant? Kabala. Kuben som jødene har i panna, altså denne lua som jødene har på huet, ikke sant? Denne lua ga jo jødene moderkirken til paven. Fordi at mor er sjefen i forholdet. Mor er sjefen i forholdet, moderkirken. Og Israel, sionistene, de som styrer etter hjertet, de som har empati, mor, mor som føder i en ny fri verden, har en direkte kobling til barnet, ikke sant? Så mor er Israel, sionistene, som styrer etter Egypt, landet som sendte ut båten, moder jord. Mens altså prosessen av å skape oss, er, altså det er mor og far, som, altså det er en biologisk, dynamisk evolusjon over lang tid, hvor mor- og farskirken skaper oss i sitt felles bilde. Og vi alle kommer fra den samme materien, og den materien er folket, ikke sant? For at de har hatt folket, menneskene som fødes og jobber med, de har ikke hatt noe annet å jobbe med, for at det er menneskene som er enten landet eller vannet. Så er det sånn at menneskene, altså folket, er materien Faderkirken og Moderkirken har hatt å jobbe med. Derfor er det sånn at alle politikerne våre, som har sklidd inn i bolsjevik-edderkoppens
spindelvev i Sumpa, Brygga, Oslo, hovedstedene som står på vann og land. Alle disse politikerne, de kommer fra det samme folket, ikke sant? For at det er den samme materien. I den samme sekken, i det samme systemet, i den samme livmorsekken, og bor på den samme båten under vannets lov. Hvor vi får motstand av reinkarnasjonen, som er sabbaten, som er saturnismen. Saturday, ikke sant? Saturday. Kuben, kabalen som skal gå opp. Og så er det sånn at både kristendommen, jødedommen og islam er de abrahamittiske religionene som har det samme opphavet. Så jødedommen er både islam og kristendommen. Men kristendommen er en forlengelse av jødedommen, fordi at det handler om at kabalen skal gå opp, ikke sant? Kabala, kuben, skal brettes ut, og så får vi korset. Pyramiden, som er kirkespiret, og så har vi korset på toppen, for at via Illuminati-pyramiden, kirkespiret, så kommer vi til Jesus Kristus, korsfestelsen, hvor hver og en av oss blir 33 grader frimurere, og så mister vi ego, og så kobles vi til vårt kollektive selv, og så styrer vi etter hjertet. Så styrer vi etter hjertet. Vi vet med hjertet. Vi føler med hjertet. Vi følger intuisjonen, og så videre. Og for å komme dit, så må du nødt til å bli barn igjen. Og når du blir korsfestet, så blir du barn igjen. Alle som fødes, er Jesus. Og så kommer systemet, og så setter systemet oss i en ny kube, ikke sant? Vi går fra en kokong til en ny kokong i Babylon den store, som er livmoren, til en verden. Så vi har gått fra vann til vann. Vi har ikke gått fra vann til land. Vi har gått fra vann til vann, som jeg har vært inne på før. Fordi at vi fødes ut av mor, og så havner vi på land, og så tar systemet og legger oss i en ny livmor. Systemet har lagt oss i en ny livmor. Vi har gått ut av en livmor, og så har vi havnet i en ny, større livmor, i fellesskapets livmor, ikke sant? Fordi at de syr hele verden sammen til en ny verden, i vann. Og i dette systemet, denne tidsalderen, disse mørke nattetimene vi er på vei ut av, så har vi hatt reinkarnasjonen, ikke sant? Fordi at vi forbereder verdenskroppen på en ny morgen, hvor vi skal ta i bruk nøttene og frøene på Svalbard for å dyrke. Og så må vi nødt til å være kreative mennesker, fordi at det handler om å overleve først og fremst som et fellesskap. Men det kommer ikke til å bli noe problem, for at løsningen ligger her inne. Salvation, frelsen, ligger på innsiden. Skal vi se hva du skriver her. Men det er veldig viktig, altså, vi skal inn i the kingdom of heaven. Vi skal inn i the kingdom of heaven. Og jeg har opplevd en tidløs tilværelse her i Kongers hjem. Jeg vet hvordan det er å leve i en tidløs tilværelse. Jeg gjør det mer eller mindre hver dag nå. Fordi her så er hodet og hjertet koblet sammen. Hodet og hjertet er koblet sammen via Kongers hjem. Og det har skjedd ved hjelp av 22. juli og 9-11. Pilgrimene fra, altså i Norge så har vi en pilgrimsreise. Du kan bare slå opp på nettet, så har vi denne Jakob, altså det heter Jakob-organisasjonen. Jeg husker ikke akkurat hva det heter for noe. Jakobs venner eller noe sånt nå. Pilgrimsreisene. Pilgrimsreisene, et eller annet sånt. Og de holder til i Oslo, i Tønsberg og i Trondheim. Og pilgrimene reiste fra Tønsberg til Kongers hjem, Trondheim. Fra Trondheim, fra Kongers hjem. Også via Island, Grønland og inn i den nye verden, Amerika. Plymouth Rock Thanksgiving.
hvor pilgrimene begynte å samarbeide med indianerne etter Columbus. Og før Columbus, vi har Leif Eriksson. Og Columbus er bare en nyttig idiot oppi det hele. Romerske, katolske Columbus, som representerer imperialismen. Som på en måte banet vei for pilgrimene også. Pilgrimene som var mer hedninger, som var imot den romerske katolske kirke. Så har vi pilgrimsreisene fra Tønsberg til Trondheim, som er Norges ryggrad, via selvfølgelig Utøya. De pilgrimsreisene, de holdt det blant annet på Utøya. Munkene brukte Utøya. Og så hadde vi pilgrimsreisene, som reiste via Utøya også. De holdt det der også. Det er en egen historie om, du kan slå det opp på nettet. Og Utøya er selvfølgelig formet som et hjerte. Utøya er formet som et hjerte, for at det handler om koblingen mellom hjertet på En ny fri verden, som er Norge, og så har vi hodet på En ny fri verden, som er 9-11 i imperiets stat i Amerika, det er Empire State New York, som er bindeleddet mellom den gamle og den nye verden. Derfor har vi koblet hjertet med hodet via disse to begivenhetene, via 9-11 og 22. juli. Jeg hadde ikke vært her hvor jeg sitter nå, hvis ikke det hadde vært for begge hendelsene. Begge disse to hendelsene har påvirket meg direkte, slik at jeg sitter her og prater akkurat nå, som jeg sa i stad. Olav hadde ikke invitert meg hit hvis ikke det var for 22. juli, og jeg hadde ikke kunnet bli invitert hit i utgangspunktet hvis ikke det var for 9-11. Hvis ikke det var for at jeg møtte Petter på grunn av 9-11 og så videre. Og alle andre i verden har blitt påvirket av de to samme begivenhetene, og alt dreier seg om å koble hjertet med hodet før en ny fri verden skal fødes. Dette er en del av illuminasjonsprosessen frem til ego slipper. Donald Trump, som representerer verdens ego, mister alt han eier og har i dette korthuset Babylons tårn. Og alt dette står i Bibelen, ikke sant? Netanyahu har sammenlignet Donald Trump med King Cyrus. Og hvis du leser om King Cyrus i Isaiah 45, så regjerte han de fire verdenshjørner, som er Europa, Kina, altså Asia, Amerika og Russland. De fire verdenshjørner. King Cyrus, King of Persia, Iran, som regjerte de fire verdenshjørner. King Cyrus. Og Netanyahu har sammenlignet Trump med King Cyrus. Og det står om den 45. presidenten i Isaiah 45. Og han var også den eldste kongen av Persia, King Cyrus. Akkurat som Donald Trump er den eldste presidenten, kapteinen på båten, noensinne. Og så ville King Cyrus bygge en svær mur, og nå har vi jo denne shutdownen i Amerika. De har lagt ned den amerikanske regjeringen midlertidig i forhold til at Donald Trump ikke får viljen sin angående denne muren. Akkurat som King Cyrus ville bygge en svær mur han også. Og så sitter King Cyrus i 3 år i Bibelen. Det står at han sitter i 3 år, og Donald Trump har sittet nå i litt over 2 år, og kommer til å sitte i 3 år for at de følger Bibelen slavisk. Ut av Jerusalem, hvor Donald Trump har flyttet ambassaden fra Tel Aviv til Jerusalem, fordi at alle ambassadene havner i Jerusalem, fordi at Jerusalem er hjertet på nasjonen Israel, som fødes samtidig, gjenfødes samtidig med at nasjonen Norge fødes. Derfor er det sånn at det er mange som sier at Jerusalem er hovedstaden i Israel. Nei, ikke hovedstaden, men hjertet. For at det er forskjell på hovedstad og hjerte. Det er forskjell på hovedstad og hjerte. Men det å si at Jerusalem er hovedstaden er på en måte en sånn smidig, litt sånn tilnærming til prosessen av å faktisk gjennomføre skiftet, da.
For at vi så vant til disse hovedstedene, ikke sant, som har all fokuset. Fordi at hovedstedene bryggene som leder oss fra vannet til landet. Det har vært funksjonen til hovedstedene. Det derfor alle hovedstedene bygget i sumper, både på vann og på land. Alle hovedstedene bygget i sumper. Fordi sånn fungerer det. Det sånn det fungerer. Du må nødt til å bygge hovedstedene, som midlertidige, der ingen kunne tro at noen kunne bo, midt i en forbanna sump. Drain the swamp. Inne i Oslofjorden så har vi sumpa, ikke sant? Inne i Sandefjorden så har vi også en sump. Inne i Oslofjorden så har vi en sump. Akkurat som i Washington, bygget på en sump, bokstavlig talt. Akkurat som Stockholm, bygget på 52 forskjellige øyer, og så videre. Og så har vi Göteborg i Sverige, som hjertet Jerusalem i Sverige, som skal styre Sverige, ikke Stockholm. Oslo skal ikke styre Norge. For at når Babylons tårn går, så blir Oslo den åkeren Oslo alltid har vært. For at vi skal inn i et hjertestyrt samfunn, hvor Jerusalem blir hovedstaden. Ikke hovedstaden, men hjertet på nasjonen Norge. Og Norges Jerusalem i Trondheim. Kongers hjem. Så Trondheim skal styre Norge. Ut av kongenes hjem, moderlandet, så skal vi styre Norge når hovedstedene jevnes med jorden. Når hovedstedene jevnes med jorden. Og sånn blir det uansett om du vil det eller ei. Fordi at hovedstedenes oppgave har vært å lede i en ny fri verden fra vannet til landet. Det bokstavlig talt bryggene. Fordi at de står både på vann og land. Og brygger står på vann og på land. Alle brygger står både på vann og på land. Fordi bryggenes oppgave å lede varene fra The Citizenship, Babylon den store, fra vannet over til landet inn i den nye frie verden. Fra Liberty til Statue of Freedom. Og hvis du søker opp Sexual Revolution for eksempel da, på internett, skal du se at du finner Statue of Freedom i mye av den seksuelle frigjøringens symbolikk. Så har vi Statue of Freedom i den seksuelle frigjøringens symbolikk. Og jeg lurer på hvorfor. Jo, for at via liberaliseringen, via den seksuelle frigjøringen, via den kulturelle marxismen, hvor absolutt alt greit, så kommer vi til frihet. Det derfor vi har en anarkiprest i kirken her i Kongenes hjem i Trondheim. Og han fortalte oss at den første anarkisten i Norge, han var prest. Jeg lurer på hvorfor jeg. Og så har vi Bjørn Eidsvåg, ikke sant? Bjørn Eidsvåg synger. Han en musiker, og så han prest samtidig. Og så synger han om fellesskapet, det hjertestyrte samfunnet. Jeg lurer på hvorfor jeg. For at dette handler om det tredje tempelet, som hjertet som reises. Og så har vi alle anarkistene, de liberale hippiene, som sitter i posisjoner i hele embedsverket, som bryter alt av lover og regler, og prøver å fortelle deg at du skal gjøre akkurat det samme. Men du tviholder på det konservative. Du vil for faen ikke gå i seng med flere enn bare mannen din eller kona di. For at det det kirken forteller deg. Gifteringen, den så giftig at du dør av den til og med, ikke sant? Og du tør ikke bli en del av det tredje tempelet, som det hjertestyrte samfunnet. De liberale som leder til frihet. Statue of Liberty. De liberale. Den skotske rite. Kommunismen som ble skapt først. Kommunistene som skapte nasjonalsosialistene. De kontrollerte konservative kreftene som verdens ego. Plantet i Babels tårn for å ta støyten når vi går fra vannet til landet.
så du så konservativ for at du så reservert og du vil ikke bryte noen av disse grensene dine for at du tilhører Romakirken. Du tilhører Saturn, Sabbaten, Kuben, forrige tidsalders mørke. Du tilhører ikke forandringen. Kabalen skal gå opp, kabalen skal gå opp. Kom deg ut av kokongen din. Bruk vingene, ikke sant? Kabalen skal gå opp. Kuben skal brettes ut. Kabalen. Det sionist kabal, ikke sant? Den sionistiske kabalen. Alle som tjener masse penger via YouTube, ikke sant? De snakker om den sionistiske kabalen. Det så komisk å høre på. Denne sionistiske kabalen, altså de nevner i hver... Altså hvis du ser på de som får millioner av seere på YouTube, så nevner de den sionistiske kabalen i annenhver setning. Det nesten til å kaste opp av oss, den sionistiske kabalen. For at det de som skurkene, den sionistiske kabalen. Det ikke din egen vrangforestilling av virkeligheten. Det ikke det at du fortsatt velger Barabbas fremfor Jesus som problemet. Nei, det den sionistiske kabalen som problemet. For at da blir du så populær. For at det Barabbas. Den sionistiske kabalen representerer Jesus Kristus. For at folket valgte Barabbas fremfor Jesus for over 2000 år siden. Folket tar feil. Flertallet tar feil. Det som populært feil, fordi det Barabbas som populær, ikke Jesus Kristus. Og heldigvis så det sånn at de få som styrer verden, det Jesus Kristus som kommer tilbake i oss alle. Og hva gjør du når du skal se de som står i suppekø hos Frelsesarmeen i øynene? Etter du har pisset på alle dine medmennesker. Hva gjør du da? De fleste kommer til å dømme seg selv. De fleste kommer til å dømme seg selv. Dommedag, judgment day. Og hvis ikke du barn, hvis ikke du blir barn igjen, så du ikke forberedt. Så du ikke forberedt, men du blir det uansett. Hvis du ultrakonservativ og gjemmer deg selv inni denne boblen, hvis du tror på dualismen, og du tror at Hillary Clinton og Donald Trump, ja, de reelle opposisjoner, ikke sant? Og så låser du deg selv på Donald Trumps side, så du en del av problemet. Sorry, Mac, men det du. For at Donald Trump, han representerer landet som sendte ut båten, akkurat som Obama, akkurat som George Bush, akkurat sånn som alle andre kapteiner på båten. Alle sammen har representert det landet som sendte ut båten. Alle sammen, og så har de styrt båten inn mot land. Det gjør Donald Trump også, men altså Donald Trump, han har blitt kaptein på en båt som ligger inntil brygga, og en ny fri verden skal lesses av båten via brygga over til land. Det derfor Donald Trump angriper nyheter som jeg har vært inne på mange ganger før, ikke sant? Nyheter som North, East, West and South. N-E-W-S, News, North, East, West and South. Og hvis du ser på gamle kart, så det sånn at vi har N-E-W-S rundt Nordstjernen. På alle gamle kart det Nordstjernen, og så har vi N-E-W-S, News, Nyheter, Nordstjernen. Det eneste faste holdepunktet på himlen. Fordi vikingene brukte Nordstjernen som referanse, et holdepunkt for å navigere når de var ute til havs. Fordi vi alle har seilt over inn i den nye frie verden. I Leif Erikssons kjølvann, han viste vei inn i den nye frie verden. Og så har vi den siste viking her i Trondheim også. Statuen den siste viking, for at det der vi Fordi hele denne prosessen oss selv, sionistene, vikingene, bøndene, pilgrimene, fra andre siden av dammen, som plyndrer tilbake igjen hele verden fra Julius Caesar og paven. Fra alle som valgte Barabbas fremfor Jesus. Så den siste viking bokstavlig talt den siste viking, for at vi skal inn i en ny fri verden, i ett
verdenssamfunn. Hvor det som i hver og en av oss kommer ut i verden, og tiden slutter å eksistere når de tar pengene. Den som eier pengene, eier tiden. Den som eier pengene, eier tiden. Tenk på alt du kan gjøre uten disse forbanna pengene når det gjelder for alle. Når det gjelder for alle. Da kan du gjøre alt du måtte ønske uten disse forbanna pengene. Og dette funker jo ikke, Martin, for at vi mennesker egoistiske, bla bla bla. Nei, vi allerede sydd sammen til en verden i bevisstheten, og denne ene nye verden skal fødes, og ego forsvinner. Og vi kommer til å lære alle sammen at det å være egoistisk, destruktiv egoistisk, hvor du hogger av deg selv armen, sånn at altså, du så sulten at du hogger av deg selv armen for å spise den, ikke sant? Men 10 minutter etter så du dev. Men det tenkte du ikke på, for at du måtte kave til deg det du kunne der og da, ikke sant? Destruktiv egoisme. Det kommer vi til å lære at det ikke løsningen når Donald Trump og alt han representerer på denne kloden faller ned i avgrunnen. Da kommer du til å lære det. Du og alle andre som følger etter han, fordi at han verdens ego i et rigget manuskript. De visste at verdens ego kom til å skli ut av imperiets stat i Amerika allerede i 1774, når de tegnet dette verdensmanuskriptet. Fordi at hele verden skapt som en kopi av menneskekroppen. Alt sammen. Og de vet hvordan menneskekroppen fungerer. Gamle Israel, en kopi av menneskekroppen. Gamle Egypt, en kopi av menneskekroppen. Jordan River og Nilen ryggradsvæska i ryggraden vår. Så de har alltid visst hvordan menneskekroppen fungerer på alle mulige måter, og så har de skapt hele verden som en kopi av menneskekroppen. Og så vet de at verdens ego samler seg på et spesielt punkt til en spesiell tid. Og hvis du studerer det, så vet du at Donald Trump verdens ego som sitter i stolen i 3 år, før han fjernes, slik at folket selv reiser seg i Amerika og begynner å styre seg selv fra Amerikas Jerusalem og ikke fra Washington District of Columbus. Imperialismen, forrige tidsalders mørke. Ikke via bryggene, men via hjertene. Via Göteborg i Sverige, via Trondheim i Norge, via hvis jeg skal gjette, så det Seattle i Amerika. Jeg har ikke funnet ut av det enda. Men vi har Bethlehem i Amerika, i The Keystone State, Pennsylvania, hvor de signerte uavhengighetserklæringen. Så har vi Bethlehem, en by som heter Bethlehem. Og denne byen jo representativ for alle de andre byene, ikke sant? Fordi at alle Jesus. For at de skal slå på lyset i alle, atter en konge, et bevissthetsskifte hvor lyset kommer tilbake i oss alle. Så via Virginia, som Virgin Mary, ikke sant? Virginia, som hjørnestenstaten. Virginia. Jomfruen Maria, ikke sant? Eller Isis, som fødte Horus, jomfrufødsel i Egypt, som samme historie. For at religionene kommer ut av Egypt. Egypt, gamle Egypt, som var en kopi av menneskekroppen. Og religionene en fortelling om menneskekroppen. Alle religionene. Så de har befruktet den nye verden via hjørnestenstaten, som Virginia. Slik at nøkkelstenen, lyset i oss alle, kan fullføre The Royal Ark of Freemasonry, når vi går fra vannet til landet. Sånn at Jesus Kristus, lyset i oss alle, forsegler en ny fri verdens skjebne.
Og så får vi grunnlaget for det norske huset, det svenske huset, det amerikanske huset, det engelske huset og så videre av frimureriet. Av frimurerne. De såkalte onde. De er så onde. Altså, Odd Fellow, vi har, er det Jämtland og Härjedalen det heter? Jämtland og Härjedalen, jeg tror det er det det heter. Som er to fylker, altså såkalte fylker som tidligere tilhørte Norge. Var det 1600-tallet? Jeg tror det var 1600-tallet, hvor vi mistet Jämtland og Härjedalen til Sverige. Og det er to fylker som tilhørte kongers hjem, Norgesveldet. Og vi mistet det til Sverige. Men Odd Fellow, altså Odd Fellowship of the Ring, Odd Fellowship of the Ring, Odd Fellow ønsker jo å ta tilbake Jämtland og Härjedalen. Det er heles, altså det er deres intuisjon fra starten av. Så her har vi Odd Fellow i Norge, Odd Fellowship of the Ring, ringens brorskap, Odd Fellowship of the Ring, som ønsker å reise moderlandet, og ikke fedrelandet, viktigst. Odd Fellowship of the Ring ønsker å reise moderlandet, ta tilbake Jämtland og Härjedalen fra Sverige. For at vi har vært under Sverige og Danmark, ikke sant? 1905, og danskekongen før det. Og jeg var i Hedmark hos Louise Kvam, og tipp-tipp oldefaren hennes, hun var statsminister i Norge under unionsoppløsningen, og han satt i Stockholm som statsminister i Norge. Og så hadde vi unionsoppløsningen, men vi er fortsatt ikke fri fra hverken Danmark eller Sverige, fordi prosessen er enda ikke ferdig. Prosessen er enda ikke ferdig. Men alt dreier seg rundt Norge. Og det høres veldig arrogant og egoistisk ut å si noe sånt nå. Men det stemmer faktisk. Det er derfor vi er globalismens vugge. Vi har FN Agenda 21. Vi har organisasjonen En Verden. Vi har veldig mye som stikker seg ut. Vi finansierer 126 forskjellige territorier. Norge er verdens sosialkontor. Et cetera, ikke sant? Nobels fredspris. Både kommunismen og nasjonalsosialismen ut av Norge, selve konseptet ut av Norge, globalismens vugge. Globalismen som er altså Babylons tårn egentlig, det vannet som omringer oss i livmor, navlestrengen vannet ut av Norge alt sammen, for at dette er hjertet på en ny fri verden, som vi har vært inne på før. Og blodet sirkulerer innom hjertet. Alt blod i kroppen sirkulerer innom hjertet, ikke sant? Og så går alt blodet ut ifra hjertet. Verdens sosialkontor, ikke sant? Alt sammen sirkulerer innom her, for at pengene er pengene som er vannet, men allikevel er det sånn at pengene dikterer handlingene våre i kroppen. Under unnfangelsen av en ny fri verden, ikke sant? Så er det sånn at pengene videreformidler Saturns vibrasjoner sånn at cellene i kroppen beveger seg sånn og sånn og sånn og sånn under skapelsesprosessen. Og som jeg sa i sted, så er det sånn at alle kommer fra den samme materien. Alle kommer fra den samme materien, og den materien er folket i den samme livmorssekken. Systemet fanger, systemet har fanget oss alle, ikke sant? Derfor er det sånn at politikerne har kommet ut av folket i den samme livmorsekken, men politikerne og embedsverket har blitt en del av vannet og ikke en del av landet, av skapelsen. Og sånn fungerer det. Sånn fungerer det. Og noe av vannet i sekken blir en del av vannet rundt barnet, og noe av vannet i sekken blir en del av vannet i barnet, ikke sant? Og vannet rundt barnet er ikke egnet til å være en del av vannet i barnet. Og barnet er landet. Barnet er landet. Nasjonen Norge som skal reise seg. Ja, vi elsker dette landet som det stiger frem inn i the kingdom of heaven. Og de har koblet hjertet
med hodet via 9-11 og 22. juli. Og vi jobber med saken her i Kongers hjem. Vi jobber med å få dette frem på en tydelig måte. Derfor er det så at vår oppgave nå er å belyse barnet, fordi barnet er Jesus Kristus i oss alle. Og dere som er en del av nøkkelmenneskene, de få som har våknet før alle andre, dere har viktigere oppgaver, ikke sant? For at de trykker på knappene fra kulissene, sånn at de vekker de av oss som har nøkkelroller i forhold til å gjøre dette smidigst mulig. Men alle kommer til å bli barn igjen når kroppen sklir ut av skjeden over til land. Og vi er der nå. Vi står midt i det. Hele dritten imploderer nå. Vannet spruter ut akkurat nå. Apple-aksjene stuper. Han jeg har jobbet med, Peder, han mister veldig mye penger. Det er mange som mister mye penger akkurat nå. 2018. Hele aksjeoverskuddet har gått opp i røyk. Og 2019 kommer til å bli bare rett utfor bakke. For alle som har penger. Alle som har penger kommer til å oppleve å miste penger de nærmeste månedene nå. Vi står midt i det. Og vi har hatt generalprøven som var øvelsen, Trident Juncture. Poseidons gaffel, ikke sant? Med de tre taggene. Poseidon, som tar høl på livmorsekken, ikke sant? Poseidon, som vinner imot Kronos, Saturn, Lord of the Rings, tiden. Tiden skal overvinnes. Det siste som skal overvinnes er tiden. Og i gamle Atlantis så hadde vi Poseidon i midten av Atlantis, ikke sant? Fordi at Egypt var en koloni i Atlantis. Atlas, ikke sant? Vi har Atlas. For å finne et kart så må du i Atlas, ikke sant? Atlas, Atlantis. Kan bare legge på en N og en T og en I, og så får du Atlantis. Atlas. For at før floden så hadde vi Atlantis. Og så var Egypt en koloni i Atlantis. Atlanterhavet, ikke sant? Atlanterhavet. Som er, ja, vi har det overalt. Gamle kart med Atlantis og så videre. Og Poseidon, han sto midt i sentrum av det styrende organet i Atlantis, som var globalt. Der hadde vi Poseidon. Og Trident Juncture betyr tidspunktet for å bruke Poseidons gaffel. Og øvelsen var generalprøven før hendelsen. For at dette er i det større bildet, så det er ikke sånn at det foregår fra dag til dag, men også det. Generalprøven har vært her, og så får vi hendelsen. Den har begynt. Hendelsen har begynt fordi vannet spruter ut akkurat nå. Vannet spruter ut akkurat nå. Folk taper penger og så videre. Men du merker det selvfølgelig til slutt, for at vi er i et bear market, en sånn spiral som går fortere og fortere. Her oppe så går det veldig sånn, ikke sant? Og så går det fortere og fortere ned i dragsuget. Så vi er på toppen av denne bear market, dette bjørnemarkedet da. Akkurat nå. Og ja, jeg vet ikke om det er noe mer relevant jeg kan snakke om nå, utenom at denne videoen her handler om The Kingdom of Heaven, og vi lager videoer nå i forhold til det å sprenge grenser. Altså, du må nødt til å fjerne grensene dine. Du må nødt til å gjøre som du vil. Du må nødt til å følge dine indre lyster, og så videre. Det er derfor jeg deler videoer og linker i forhold til den seksuelle frigjøringen, for at det er jeg litt opptatt av nå. For at det er veldig relevant. For at hvis du søker opp sexual freedom, eller sexual liberation, den seksuelle frigjøringen, hippiebevegelsen og så videre, ikke sant? Fri sex og one love og hele pakka, rastafariene, alle rastafariene som reiser til Egypt og Israel, ikke sant? Spesielt i Israel. Altså rastafariene elsker jo Israel. De reiser til Israel hvert eneste år. Sånn rastafari-bevegelser. One love, Bob Marley, ikke sant? Iron like a lion in Zion. Iron like a lion in Zion. Rastafariene. De er der allerede, ikke sant? De er der allerede.
Og i Afrika så har vi den mest uberørte kulturen av alle kulturer i Mali, Dogon Tribe. Og de rømte opp i fjellene og så videre under imperialismens herjinger rundt omkring på kloden, ikke sant? Så rømte denne altså de altså de denne de denne stammen opp i fjellene, og så tok de med seg kunnskapen om Orions belte, Sirius og så videre opp i fjellene, og de snakker om Orions belte og Sirius og så videre den dag i dag, om at vi kom fra himmelen og så videre. Og så har vi antrekket til Dogon Tribe, som forteller en historie av at vi har gått fra å være amfibie til å være menneske, og så har de et menneske oppå hodet sitt, og så danser de. Så har de sånne seremonier og så videre i Afrika. De forteller en historie med antrekket sitt. Og så har de stjernebilder av Sirius og så videre i hulene sine. Av Orions belte og hvordan det hele fungerer i universet og alt mulig. Og det er den mest uberørte kulturen i Afrika. Mens imperialismen har jo herjet alle andre steder, men denne ene kulturen, Dogon Tribe, har sluppet unna. Ikke sant? Og der kommer det frem. Der kommer det frem sannheten i forhold til Sirius, vår andre sol, som kommer i det nye testamentet. Fordi at det gamle testamentet er altså de mørke månedene av året, som er bunnen av zodiakalenderen. Fordi toppen av zodiakalenderen er våren, sommeren, før fall, ikke sant? Fallet. Før det begynner å falle igjen fall, så faller vi ned i det mørke. I dette svære døgnet på 24 000 år, så faller vi ned i mørket, og så går vi gjennom bare vannet, altså Noas ark-historie. Alt om Noas ark tilhører det gamle testamentet, ikke sant? Fordi det gamle testamentet er undersiden av zodiaken, og det nye testamentet er oversiden av zodiaken. Så nå er vi på vei ut av det gamle testamentet inn i det nye testamentet. I forhold til Bibelen, da. Og i det gamle testamentet så har vi historien om Noah og alt sammen, ikke sant? Det er det verste av det verste. Det verste av det verste, for at det er høsten og vinteren. Inferno, inverno, vinter. Helvete. Helvete er kaldt, ifølge zodiaken, ikke varmt. Så vi er på vei ut av mørket, forrige tidsalders mørke, inn i lyset, inn i det nye testamentet, da. Og derfor er det sånn at Noas ark lander på Mount Ararat i påsken, akkurat som Jesus Kristus blir korsfestet i påsken, akkurat som denne historien om Jeriko i påsken, israelittene frigjøres fra Egypt i påsken, og så videre. Babylons tårn garantert faller i påsken, og så videre. Alle disse historiene korresponderer, og så lander de samtidig på samme punktet, for at alt dreier seg egentlig om Jesus Kristus, som er den røde tråden i kroppen i universet, som er solen og avlingen. Solen, avlingen, solen, avlingen. Solen på den lyse tiden gir avlingen på den mørke tiden. Solen på den lyse tiden gir avlingen på den mørke tiden. Den røde tråden i historien er historien om Jesus Kristus i altså i nasjonen Norge, i nasjonen Sverige, i nasjonen Danmark, i det store og det hele. Så alle de viktige historiene i Bibelen korresponderer med den røde tråden, som er historien om Jesus Kristus sin korsfestelse. Derfor lander alle de viktige begivenhetene i påsken. Så jeg driver og forsker på det akkurat nå, i forhold til om jeg kan klare å spå akkurat dagen for den store begivenheten som får det reaksjonære folket til å reagere. For at du kan faktisk finne fram til det i forhold til det jeg nå snakker om. Du kan faktisk finne fram til dato og tidspunkt i forhold til det jeg snakker om. Tidspunkt. For at vi skal inn i The Kingdom of Heaven, og der eksisterer ikke tid.
Vi skal inn i the kingdom of heaven. Vi skal inn i det nye testamentet. Vi skal inn i den lyse siden. Vi skal inn i våren. Vi skal inn i den nye morgen. Vi skal plante og dyrke med frøbanken vi har på Svalbard. Når Noas ark med dyrene og menneskene treffer land. The citizenship, Babylon den store. Alt sammen treffer samtidig. Og så går dyrene og menneskene av arken. Arken som fullfører den skotske og York-riten arken på toppen av The Royal Ark of Freemasonry, som er det tredje øyet, lyset kommer tilbake, Eye of Horus, Jesus Kristus, Horus som er Jesus Kristus, Son of God, Horus, jomfrufødsel, født av Isis, samme historie, jomfru Maria, Jesus Kristus, føde Jesus Kristus, samme historie, vårt tredje øye, Eye of Horus, det tredje øyet, så det tredje øyet er veien til the kingdom of heaven, og det er også nøkkelstenen som fullfører arken, the Royal Ark of Freemasonry. Så vi folket fullfører the Royal Ark of Freemasonry. Det er vi folket som låser den nye frie verdens skjebne. Altså, jeg har sagt det mange ganger nå, men det er veldig viktig å repetere det. Skal vi se. Om det noen kommentarer, jeg skal bare lese noen kommentarer. Ja, det var en del kommentarer. Kan ikke nå, men du er jo her neste gang, Morten. Er her til da? Ja. Altså, nå skal vi ut på en, jeg skal ut på en sånn ekskursjon rundt omkring i kongenes hjem nå, de neste dagene. Så jeg kommer ikke til å ha noen direkte sending nå de førstkommende dagene, men jeg kommer tilbake sterkere enn noensinne. For at jeg må nødt til å få mer substans inn. Ja, tusen takk, Anne. Tusen hjertelig takk, Anne. Anne Kraft, hun sitter på veldig mye nyttig informasjon. Det var blant annet henne som ledet meg inn på det med de tre kronor på Svalbard. Hvor jeg forsto at Svalbard var foran i båten, bokstavlig talt. Og det kommer også frem av filmen Orions belte, hvor de tre stjernene, ikke sant? De tre filmstjernene, de tre stjernene, Helge Jordal, Oppsal og en til, er ombord på båten, og så reiser de inn Kings Bay via de tre kronene, frem til forrest i den store båten, The Citizenship, hvor de finner Jesus Kristus. Så her ser du hvordan filmen Orions belte leder oss fra den store båten over til land. Og det er ikke tilfeldig at jeg jobbet med produsenten av filmen Orions belte i 8 år, og det er ikke tilfeldig at han heter Peter Julian Borgli. Her har du absolutt all sammenheng. Sant? Du har Peter som i disiplen Peter, forrige tidsalder, og så har du Julian som i The Julian Dynasty, og så har du Borgli som i Borgli, ikke sant? Borgerne som er på land, mens sivilborgerne er i vann. Og så er det selvfølgelig Petter Julian Borgli, gift med Elisabeth, Queen Elisabeth. Så her har du hele forbanna regulat, alt sammen, ikke sant? Og så er det en kamerat av Olemic Thommesen, høytlysende Salomons broder, ikke sant? Og uten Petter så hadde ikke jeg vært her jeg er nå. Og uten 22. juli så hadde jeg heller ikke vært her jeg er nå. Så her jeg er nå i kongers hjem, er koblingen mellom hjertet og hodet på en ny fri verden. Det er koblingen mellom hjertet og hodet på en ny fri verden. Og jeg har opplevd en tidløs tilværelse, og det er ekstremt deilig. Det er ekstremt deilig å leve uten tid, fullstendig uten tid. Og Olav, hun er veldig flink til det. Hun er veldig flink til det, så jeg går i trening hos henne, fordi at jeg har gått veldig, veldig lenge, så jeg har gått den smale sti, ikke sant? Jeg har gått den smale sti så jævlig lenge, og Olav, hun trener meg i å gå den brede sti, for at det er det vi må nå. Vi må bli barn igjen. Vi må nødt til å leve i nuet, og gjøre som vi vil. Bryt grensene,
Legg deg i sengen med alle dine venner. Altså, ikke tenk noe mer på det. Ikke tenk noe mer på det. Hvis ikke du har omfavnet den seksuelle frigjøringen, så gjør det nå med en gang, for at veien til frihet går via liberty. For at jeg tar det med Statue of Liberty før jeg avslutter, ikke sant? Statue of Liberty er veldig viktig. For der kommer hele historien frem. Vi har Liberty, ISIS, ISIS som også er Jomfruen Maria, Ishtar, det babylonske Ishtar, ISIS, Jomfruen Maria, som står ute på en øy i imperiets stat i Amerika, New York, The Empire State. Fordi at Liberty tilhører vannet, båten, The Citizenship, liberasjonsprosessen gjennom 1900-tallet som leder til Statue of Freedom på toppen av kongressbygningen. Denne Statue of Freedom vi finner i all symbolikk når det alt gjelder den seksuelle frigjøringen, så bruker de Statue of Freedom, ikke sant? For at den seksuelle frigjøringen leder frem til Statue of Freedom på toppen av kongressbygningen. Overalt så finner vi fridom, frihet, frihetsgudinnen. Liberty blir frihetsgudinnen, fordi det leder til frihetsgudinnen. Men det er ikke frihetsgudinnen, for at altså det er vår mor. For at frihet er noe annet enn vår mor, ikke sant? Vi ligger i mor, i livmor, og vi blir fri når vi blir født. Vi er ikke fri når vi ligger der og er avhengig av navlestrengen og vannet rundt oss for å puste, ikke sant? I mors mage, da er vi ikke fri. Så vi ligger i Jomfruen Maria, og så er det sånn at dette kommer frem av Statue of Liberty, ikke sant? Hun står ute på vann for at hun tilhører vann. Du kan ikke bygge Statue of Liberty på land. Den står på vann for at den tilhører båten The Citizenship under vannets lov. Og så bærer Liberty en nøkkelsteintavle som har en sånn her innriss, akkurat som en nøkkel, ikke sant? En nøkkel som du kan vri om. Så er det sånn innriss i steintavla. Og på den steintavla så står det 4. juli, uavhengighetserklæringen. 4. juli, som ble signert i nøkkelstaten Pennsylvania, hvor vi også har Bethlehem, ikke sant? Så her har vi en keystone som Statue of Liberty bærer under armen, som står til The Keystone State, hvor 4. juli ble signert. Så hun bærer uavhengighetserklæringen. The land of the free, the home of the brave. Hun bærer Jesus Kristus under armen. Hun bærer bokstavlig talt Jesus Kristus under armen. Nøkkelstenen i oss alle, den siste stenen som fullfører The Royal Ark of Freemasonry. Lyset her inne som kommer tilbake. Den bærer Liberty under armen, eller i sin livmor, om du vil, Jomfruen Maria. ISIS, som bærer Horus, jomfrufødsel, Horus, Eye of Horus, Jesus Kristus, veien til gudehjernen, og The Kingdom of Heaven. Og så står hun i en gående positur, fordi gjennom 1900-tallet så har hun gått fra vann inn til land, og i 2016 så kom hun frem til land. Båten la inn til brygga, og så fikk vi en kaptein på båten som er en av oss, Donald Trump, som skled ut av imperiets stat i Amerika, verdens ego, planlagt tilbake igjen til 1774. Og han skal liksom redde båten. Han kommer ikke til å redde båten, men han kommer til å lede oss fra båten over til den nye frie verden og Statue of Freedom, hvor den seksuelle frigjøringen blir global. Den blir global for at vi kommer til å bli et fellesskap, og grensen mellom privat og offentlig blir borte helt. Og Liberty, hun går, altså hvis du ser henne fra siden, skal du se at hun har ett ben foran det andre, fordi at hun går inn. Gjennom ett århundre så har hun gått inn til land, for at landet er endemålet. Hun går inn mot land med nøkkelen under armen, som er Eye of Horus, lyset i oss alle, som fullfører The Royal Ark of Freemasonry, Illuminati.
Illuminati lyset i oss alle. Når lyset kommer tilbake her, så eksisterer det ikke lenger noe Illuminati. Da eksisterer det ikke lenger noe FN. Da eksisterer det ikke lenger noe EU, og så videre. Fordi det handler om frihet. For at you have to be liberated to become free. Gjennom ett århundre så har vi vært igjennom en liberaliseringsprosess som leder til frihet i praksis på land. Det er bare å se på de faktiske begivenhetene. Den verden du er en del av, blir en deltaker og ikke en tilskuer, ikke sant? Og så går hun selvfølgelig med en kjetting rundt beina. Jeg lurer på hvorfor, jeg. En løsrevet kjetting. Jo, fordi hun har vært i fangenskap i den gamle verden, i Romakirkens tvil og tro. Det fysiske tempelet, det andre tempelet, som avviste The Chief Cornerstone, som ble spart for å fullføre det tredje tempelet, som er det inkluderende hjertesamfunnene. Og det ser vi her i Kongers hjem, i vår frues kirke. Så er det sånn at vi har en anarkiprest, ikke sant? Han fortalte oss at den første anarkisten i Norge, han var prest. Oi! Altså, den første anarkisten var prest. Så her har vi gått igjennom et skifte hvor alle imperialistene, paven selv, er skiftet ut med de liberale anarkistene som sitter i posisjoner i hele forbanna systemet. Hele forbanna systemet. Og de fleste av dem er faktisk martyrer, fordi de skal gi oss folkefriheten. Men vi må også gjøre noe. Vi kan ikke bare sitte på ræva. Vi må nødt til å gjøre noe. Vi må nødt til å reagere. Vi må nødt til å stole på at vi er i vår far i himmelens vilje, eller i Guds vilje. For at det tryggeste stedet du kan være, er i Guds vilje. Og hvis du har tillit til prosessen, så er du uovervinnelig. Hvis du vet, føler at det er sånn som jeg sier, så er du, folket, nasjonen Norge, uovervinnelig, ikke sant? Bokstavlig talt så er du uovervinnelig. I Guds vilje så er du trygg i Guds vilje. Og jeg sier til dere her nå at dere er i Guds vilje hvis dere bryter lover og regler. Altså ikke slik at det skader alle andre mennesker, men det handler om å tråkke over grensene dine. For at det er den eneste måten du kan komme sammen med andre mennesker på. Det er den eneste måten du kan komme deg til land på, er å tråkke over grensene, ikke sant? Du kommer deg ikke til land hvis ikke du tråkker over grensene. Og hvis ikke du vil det, så blir det altså keisersnitt, som det heter, ikke sant? Keisersnitt, ikke sant? Hva faen heter det keisersnitt? Vi vil jo ikke ha keisersnitt. Vi vil ha en vellykket fødsel, ikke sant? Uten at de skjærer oss opp. Og vannet spruter, det er bare å reise seg. Det er bare å reise seg, og her i Kongers hjem så har vi koblingen. Vi har koblingen mellom himmel og jord. Vi har livets tre på Breivik-monumentet, på utsiden av Frimurlosjen, her i Kongers hjem, i Trondheim. Og så har vi vår frues kirke, hvor vi også har Davidstjernen på veggen. Det er veldig få kirker i Norge som faktisk klistrer Davidstjernen på veggen. Det er nesten ingen kirker som klistrer Davidstjernen på veggen, men det gjør de ved siden av Frimurlosjen her i Kongers hjem. Og her har vi også det største jødiske museet i Nord-Europa. Rett ved siden av Frelsesarméens hovedkvarter i Norge. Rothschilds røde skjold, Frelsesarméen, Gjenfødselsarméen. De få som er utvalgt til å ta imot Jesus Kristus før alle andre. De få som har styrken i seg til å stå løpet. De få som er formet av vår far i himmelens, av vår far i himmelen, til de grader at de faktisk er i posisjon til å bli de første når Donald Trump, verdens ego, blir den siste. Og sånn henger det sammen. De som har fått alt sydd under armene, de som aldri har hatt motgang noen gang i livet sitt,
de de første som blir sist, og de som har hatt motgang, først og fremst de som står i suppekø hos Frelsesarmeen, de kommer til å bli de første når alt blir snudd opp ned. Så gå til Frelsesarmeen, snakk med menneskene der, snakk med uteliggeren på gata, og så videre, for at der er frelseren. Der er frelseren på innsiden. Han, henne, er ute på gata. Han tar støyten. Han, henne, blir formet av vår far i himmelen. De største blant oss er tilsynelatende de minste. Og de minste blant oss er tilsynelatende de største. Hollywood forteller oss det samme. Hollywood har fortalt det samme veldig, veldig lenge. Vi har Bruce Almighty, ikke sant, med Jim Carrey. Jim Carrey som også snakker om Kundalini, ikke sant? Han har stått frem på TV og snakker om Kundalini, Jesus Kristus på innsiden, oljen som illuminerer oss. Jim Carrey har snakket om det. Og Jim Carrey, han sier også at det sorte får i familien, det er han eller henne som har rett, ikke sant? Jim Carrey. Bruce Almighty, hvor Morgan Freeman spiller Gud, ikke sant? Og så er det sånn at på slutten av filmen så er det sånn at beveger seg inn på en uteligger. På slutten av filmen så beveger de seg inn på en uteligger. Og så er det den uteliggeren vi har sett igjennom hele filmen som viser seg å være Morgan Freeman, Gud, ikke sant? Og så morfer uteliggeren om til Morgan Freeman som er Gud da. Og så gjør han sånn, og så slutter filmen, ikke sant? Bruce Almighty. Et eksempel. Det er bare ett av eksemplene. Vi har Guardians of the Galaxy, hvor de forteller den samme historien. Hvor de minste av oss i samfunnet er de største innvendig. De minste av oss har de viktige nøkkelrollene, ikke sant? Fordi at det er lyset som kommer tilbake her inne, som er the keystone, som låser en ny fri verdens skjebne. Så vi har nøkkelrollene, vi har nøkkelen på innsiden. De av oss som allerede er illuminert. De få som er utvalgt i forhold til de viktige oppgavene som venter foran oss akkurat her og nå. For at det er bare her og nå. Det er ikke noe i morgen. Det er ikke noe i går. Det er bare i dag, her og nå. For at når det er bare nå, så er du et barn igjen. Og alle skal til her og nå. Nød lærer naken kvinne å spinne. Og når vi kommer her og nå, så blir alle barn. Og da kommer vi inn i the kingdom of heaven. Men det er mange som kommer til å falle fra i tårnet, for at de dømmer seg selv. Dommedag, judgment day. Sånn henger det sammen. Men altså, disiplen Peter, jeg tar det på slutten, han bærer, altså disiplen Peter, altså den første paven var Jesus sin disippel, den beste disippelen, Peter! Disiplen Peter var den første paven. Og disiplen Peter du ser han i masse gamle malerier og bilder og så videre, så ser du at han bærer en gull og en sølvnøkkel, ikke sant? En gullnøkkel og en sølvnøkkel. Han bærer en gullnøkkel, en sølvnøkkel. Sølvnøkkelen er nøkkelen til det jordlige, materialistiske kongeriket. Og gullnøkkelen er nøkkelen til the kingdom of heaven. Så disiplen Peter har fått nøkkelen til både jorden og himmelriket av Jesus Kristus, ikke sant? Og derfor har vi gullnøkkelen og sølvnøkkelen i Vatikanets våpenskjold. Derfor har vi denne konglehatten med de tre kroner som er Nora, Svea og Dana, Norge, Sverige og Danmark, i Vatikanets våpenskjold. For at det er vår farao i himmelens representative her på jorden, før det skal bli på jorden som i himmelen. Så det blir ikke på jorden som i himmelen hvis ikke du lærer å tilbe kroppen din som tempelet, og ikke kirken, ikke Bibelen som tempelet. Du må nødt til å lære å tilbe kroppen din som tempelet, og
Der kommer også den seksuelle frigjøringen inn, for at det handler om kroppen, ikke sant? Det handler om kroppen. Hippiebevegelsen. Det de liberale hippiene som sitter i posisjon overalt. Hillary Clinton var forsvarsminister, og hun valgte Donald Trump som syndebukk, ikke sant? Hillary Clinton, hippien. Bill og Hillary Clinton, to gamle hippier. Og så leser de Aleister Crowley, som skriver om Egypt, ikke sant? Den skotske rite hedningene, landet som sendte ut båten Bohemian Grove på andre siden av kontinentet. Vekk ifra brygga, vekk ifra båten på andre siden av kontinentet. Ved Holy Wood, ved kjerneveden, ved den hellige veden, landet, båten, trærne i Bohemian Grove. Hvor far og mor tusler rundt i skogen, nakne sammen. Akkurat som de skulle vært i Edens hage, ikke sant? Akkurat som de skulle vært i Edens hage. Og så har vi delstaten Washington over California, hvor vi finner byen Seattle, hvor vi har en replika av den samme statuen som står her i Trondheim, bare et steinkast unna, nede på pieren. For at oss selv i Seattle, hvor vi også har en statue av Vladimir Lenin på torget, og selv der borte ga oss selv her en replika av den statuen de først skapte der borte. Så den statuen som står på pieren i Trondheim er laget i Amerika av oss selv, som en gave til oss selv her på denne siden av dammen. De som befinner seg på land her på denne siden av dammen, som er frimureriet og banken, ringens brorskap, Two Towers, atter en konge, lyset kommer tilbake, The Royal Ark of Freemasonry, nøkkelstenen, som er lyset i oss alle, atter en konge. De forteller hele historien på grunnlovsdokumentet, og de forteller hele historien via ringenes herre. Du kan bare se på grunnlovsdokumentet, så ser du historien i Ringenes herre. Der har vi de to tårnene, og så har vi grunnlaget for grunnlovsdokumentet, som er ringens brorskap, som er frimurerne. Brorskapet, Salomos høytlysende broder, Olemic Thommessen, ringens brorskap, som skapte det grunnlovsdokumentet med de to tårnene og solen som reiser seg i midten, som er arken og nøkkelstenen som fullfører byggverket. Er det så jævla vanskelig å forstå? Ta en titt på grunnlovsdokumentet. Det franske, det norske, whatever, forteller samme historie. Ringens brorskap, to tårn, atter en konge, Return of the Jedi, om du vil, lysarbeideren, ikke sant? Fordi all denne informasjonen vi sprer på nettet kommer til å havne på skolebenken til barna våre. CIA har lekket all denne informasjonen som finnes på nettet, og CIA er landet som sendte ut båten. Fordi at KGB skapte CIA, og New York, imperiet stat i Amerika, på vegne av landet som sendte ut båten, finansierte bolsjevikrevolusjonen, som kastet tsarene og monarkene i Russland. Og siden 1917 så har de brukt seg selv her på denne siden av damen, altså Russland, akkurat som Norus Øvrebotten sier, til å administrere alt som foregår her på denne siden av damen. Russland er landet som sendte ut båten, som er Israel, som styrer etter Egypt. Så Finland, Russland, Kazakhstan er territorier hvor Føniksen allerede har reist seg. Men på grunn av oss så kommer heller ikke Jesus Kristus tilbake i disse territoriene før vi er der. Så de venter, ja de venter, altså de er avhengig av at prosessen går som smurt, slik at de også blir fri. For at vi er ett. Vi har alltid vært ett.
og sånn fungerer det. Så de avhengig av at vi blir fri. Russland avhengig av at Babylons tårn faller, og det samme landet som sendte ut båten. Slik at alle blir like fri som Leif Eriksson når han kom inn i den nye frie verden. For over 1000 år siden. Han viste vei, som det står på Leif Eriksson-statuen her i Trondheim. Han viste vei inn i den nye frie verden. Og sånn henger det sammen. Men jeg vet ikke, er det noe mer jeg kan ta da nå? Skal vi se. Vi må samles, ja, Hans Christian. Jep, det er det jeg gjør. Jeg reiser rundt. Jeg reiser rundt, og så bringer jeg Jesus Kristus ut av hver avdeling. Jeg samler landet. Jeg samler bokstavlig talt landet. Og noen av oss er en del av eksilregjeringen. Og hun som jobbet 30 år i EU, hun vi var hos nå i sommer, Louise Kvam, hun har jobbet 30 år i EU, og hun ga oss dette navnet, eksilregjeringen. For at det finnes to forskjellige varianter av Norge. Det finnes eksilregjeringen, og så finnes det regjeringen. Regjeringen er Babylon-regjeringen, vannets lov-regjeringen, og så har vi landets lov-regjeringen, landet. Akkurat som det finnes to versjoner av deg, det finnes personen, masken, personnummeret, og så finnes det menneske bak masken. Menneske bak masken er landet, Norges Bank. Masken er FedActen, sentralbanken. Akkurat som det finnes to forskjellige varianter av alle stater i Amerika. Det er staten, California State, og så er det staten av, State of California. Staten av staten, som er spin-off-produktet, som er Babylons tårn gjennom liberasjonsprosessen vi har hatt i løpet av 1900-tallet. Så det finnes to varianter av alt. Fordi at de skiller Clinton fra veten, de skiller vannet fra landet, og så skal de gjøre de siste først, de første sist, for at disse kontrollfrikene er egentlig regissører som vil ha et best mulig utfall atter en konge, lyset kommer tilbake. Og så setter de siste i posisjoner. For at ingen kommer til å stole på noen av de som har vist trynet sitt som nyttig forbanna idiot på hverken NRK, TV2, VG, Dagblad eller lignende. Folk kommer bare til å stole på ukjente fjes der ute. Real is the star, real is the star. Hvor færre følgere du har, hvor mer er du en del av løsningen. Jesus hadde bare 12 følgere. Han hadde flere etter hvert, men allikevel, hvor færre følgere, hvor mer er du en del av løsningen. Det er sånn det funker. Og hvis du har gjort deg til venn med han som er i verden, så er du David Icke, eller så er du alle de andre som er populære da, ikke sant? Alle som snakker om den sionistiske kabalen som skurken i denne verden, ja, de er djevlene. Den sionistiske kabalen. Sionistene, herregud, altså. Altså, det er bare å se på evolusjonsprosessen. Det er bare å se på den. Jeg vet ikke om jeg har noe mer å snakke om nå. Altså, vi skal inn i The Kingdom of Heaven. Og det er jo, altså, jeg har vært der. Jeg har vært i The Kingdom of Heaven. Så jeg har vært der i en tidløs tilværelse. Og jeg skal kaste sofaputer opp i lekegrinden til alle mine medmennesker, sånn at de kan klatre ut på disse sofaputene og bli fri de også. Det er det jeg jobber med når jeg var liten. Altså jeg har 6 søsken, og så badet jeg i det samme badevannet sammen med mine søsken. Vi var i den samme lekegrinden, vi sov i den samme sengen og så videre. Så jeg vet hva kollektivisme er. Jeg er den førstefødte, og så kom alle de andre etterpå, så jeg fikk 1 år med kjærlighet i Gåstein da. Så kom alle de andre barna, og så ble vi plassert i den samme lekegrinden alle sammen, ikke sant? Men jeg, som var størst, jeg var den eneste som klarte å klatre ut av lekegrinden, akkurat som de førstefødte, Guds utvalgte folk, ikke sant? De førstefødte, som også har offret seg selv,
De har klatret ut av lekegrinden, og så kaster de puter opp i lekegrinden i nannystaten til oss andre, sånn at vi skal klare å klatre ut, ikke sant? Den som leter, han skal finne. Og så har vi CIA som kaster alle disse putene opp i lekegrinden, inn i nannystaten, inn i forrige tidsalders mørke, sånn at vi skal klatre ut, sånn at vi finner veien ut, sånn at vi som er på utsiden, vi som kommer til land, kan lede resten av folket til det samme stedet. De førstefødte, som også har offret seg selv i prosessen. Holocaust betyr burnt sacrifice på gresk. Holo, holos kaustus, burnt sacrifice, brent offre, på the altar of Zeus. Altar of Zeus var Adolf Hitler sin talestol i Nürnberg. Altar of Zeus. Og så har de offret den første frukten på the altar of Zeus. De førstefødte har offret seg selv i prosessen. Kommunistene som drepte sine egne, nasjonalsosialistene som har drept sine egne, og så videre, hele veien frem til der vi er nå. For at de må nødt til å offre den første frukten i prosessen av å skape nasjonene, for at dette handler om å gjøre verden til ett. En nasjon, ett folk, ett land, en ny fri verden på land. Ett land. Akkurat som gamle Israel ble skapt. Det står i Bibelen at de offret de førstefødte, og det har de gjort veldig lenge. Men de av oss som er førstefødte, som bryter igjennom, vi får oppgaven av å lede nasjonen fra vannet til landet. Vi får den oppgaven. Så vi får en... vi offrer oss, vi også, fordi at vi jobber for folket. Og jeg har offret alt for å komme frem til den informasjonen jeg har kommet frem til. Jeg har kommet frem til den informasjonen gjennom å lytte. Jeg har lyttet i 3 år, og så prater jeg også. Og mange ser på meg som en veldig egoistisk mann, fordi at jeg er sånn som jeg er. Men alt som kommer ut av min munn, kommer fra mitt hjerte, og så kommer det fra alle andre, og ikke meg selv, fordi at egoet mitt, det har jeg parkert for lenge siden. Det er 30 år siden. Så hvis noen ser en egoistisk mann i meg, så ser de seg selv. Hvis noen tror at jeg er egoistisk, så ser de seg selv. Jeg er ikke egoistisk. Jeg bærer på noe av det jeg også, fordi at verdens ego fortsatt er der. Men jeg har sluppet så mye som mulig i prosessen av å finne frem til denne informasjonen. Og jeg vet med hjertet mitt at det jeg snakker om er riktig. Jeg føler at det er riktig. Jeg vet ikke her, jeg føler det her at det er riktig. Så det gjør at vi kan være litt tryggere i handlingene våre. Det at vi vet med hjertet at vi står i Guds vilje. Det gjør at vi kan være litt tryggere, men ikke så trygge at vi ikke gjør noen ting. Og der kommer Olaug inn, ikke sant? Hun sier til meg at ja, vi må nødt til å gjøre, ikke sant? Be a human doing and not a human being, ikke sant? Du må være a human doing og ikke et human being. Det er det hun kommer med. Så hun putter dette i meg, ikke sant? Morten! Nå må vi gjøre noe, ikke sant? Nå må vi nødt til å gjøre noe. Og vi får blanke ark med farvestifter. Og jeg ønsker jo... ja, altså... ja. Vi må tegne denne verden uten et manuskript, da, ikke sant? Vi må tegne den nye virkeligheten uten et manuskript. Vi må make it up as we go along. Vi må make it up as we go along. Men jeg, altså, ja. Vi må leve som barn, alle sammen. Og hvis ikke du har brutt barrierene for deg selv, så må du gjøre det. For at når du går høl på kokongen, når du går høl på kokongen din, så kommer alt ut uansett. Så det er bare å begynne med en gang. Det er bare å begynne med en gang. Da blir overgangen for deg selv litt smidigere. Og Olav lærer meg til å gjøre det jeg vil på innsiden da. Ikke sant? Så hun har gått igjennom den prosessen av å ta imot Jesus Kristus i sitt hjerte, blitt et barn. Hun
Altså hun har vært en del av Utøya-prosessen i Norge. Og så er det sånn at jeg tråkker pilegrimsreisen, pilegrimsstien i Norge, ikke sant? Jeg tråkker opp pilegrimsstien bokstavet talt. Og hun er koblet til Utøya, og hun hadde ikke invitert meg hit hvis ikke det var for Utøya, og jeg ville ikke vært her hvis ikke det var for 9-11. Da skjønner du hvordan det er koblet sammen. Og hun er koblet sammen med Frimurerlosjen, Vår Frue Kirke, Norges Bank osv., som ligger på rad og rekke midt i sentrum av Kongershjem, Trondheim. Det eneste åpne hjerterommet i Trondheim er Vår Frue Kirke, hvor de som allerede er frelst, gjenfødt, sirkulerer innom. De som allerede er gjenfødt, frelst i Kongers hjem, de sirkulerer innom Vår Frue kirke, hvor davidsstjernen henger på veggen. En av de få kirkene i Norge hvor vi har en davidsstjerne på veggen. Det finner du ikke mange steder, men det finner du rett ved Frimurerlosjen. Her i Kongers hjem, i sentrum. Hjerterommet hvor de gjenfødte allerede møtes. Jeg har snakket med fem narkomane som satt rundt bordet. Så satt jeg på enden av bordet og snakket med de fem narkomane. Altså, det er de glupeste menneskene jeg noen gang har snakket med. De kunne alt om norrøn mytologi. De kunne alt om Bibelen osv. Altså, det var ikke de menneskene som satt foran meg, som satt rundt det bordet. Det var noen andre mennesker enn de som satt foran meg, som satt rundt det bordet. Det var noen helt andre mennesker. Så Jesus Kristus i kongers hjem sirkulerer innom hjertet allerede. Og der har vi denne anarkipresten som fortalte oss at den første presten i Norge, han var anarkist. Nei, den første anarkisten i Norge, han var prest. Det er den veien. Det hadde gjort seg hvis den første presten var anarkist. Nei, den første anarkisten var prest i Norge. Den første anarkisten var prest. Det sier ganske mye. Ta en titt på filmen Frihetens regn. Ta en titt på filmen Frihetens regn en gang til. Så er det sånn at Andy, som representerer Jesus Kristus, som er i fangenskap i konsentrasjonsleiren, i fengsel, han gjemmer kommunismens steinhammer i Bibelen. Frelsen ligger på innsiden, og det gjelder også i det store og det hele i verdenssamfunnet akkurat nå. Fordi de liberale kommunistene, de liberale som leder oss til frihet, har gjemt seg i embetsverket, i kirkene, i det store og det hele. Fordi frelsen ligger på innsiden av verdenskroppen også. Derfor er det sånn at kommunismens hammer og sigd, hammer, ligger i Bibelen, i frihetens regn. Inni der, inni kirkene, så har vi anarkister og liberale som destruerer kirken og kristendommen. Slik at Jesus Kristus kommer tilbake i praksis i oss alle. Så se filmen Frihetens regn en gang til. Der er det sånn at Andy, han må krabbe gjennom 500 meter, hvis ikke det var 5 km med kloakk, før han kommer ut. Og så står han sånn. Så står han sånn, jeg har et hull under her. Så står han med hendene ut i regnværet. Frihetens regn. Han er korsfestet. Han har klatret Jacob's ladder frem til korsfestelse. Han har gått igjennom kloakkrøret frem til korsfestelse. Og så står han der altså i regnværet, i frihetens regn. Og så reiser han til banken, til The River Bank, til elvebredden, fra båten, fra fangenskap, fra nasjonalsosialistene ut av andre verdenskrig, den kontrollerte opposisjonen. Fangevokterne i systemet som vokter oss alle. Nasjonalsosialistene som er så opptatt av kontroll. Som sier at vi skal lese Bibelen. De konservative nasjonalsosialistene. Donald Trump, verdens ego. Som sitter i klisteret. Uten at de vet det. Fordi at de er en del av en rigget konstruksjon. Fordi at det er Andy, Jesus Kristus, i oss alle som skapte den kontrollerte opposisjonen, nasjonalsosialismen. Andy skapte fengselsdirektøren. Fordi at han hvitvasket penger for fengselsdirektøren i fengselet. Og så tar han med seg alle bevismaterialene
til banken, til Elvebredden, og så sender han det til politiet. Og så kommer det opplyste folket for å ta fengselsdirektøren, nasjonalsosialistene, de forbanna nyttige idiotene som skal ta støyten, vokterne av systemet vårt. Og så kommer Jesus Kristus i folkemassene for å ta ham, og så setter fengselsdirektøren seg inn, og så dømmer han seg selv ved å blåse ut sin egen skalle. Og der har vi skjebnen til alle disse forbanna nasjonalsosialistene, representert via Donald Trump, som sitter i Babylons tårn. Samtlige kommer til å dømme seg selv når tårnet går ned. Og alle disse historiene kommer via Hollywood. Hollywood kjerner ved druidene ut av den gamle verden, her på denne siden av dammen. Landets lov, landet som sendte ut båten, kommunismen som ble skapt før nasjonalsosialismen, kommunismen som representerer de liberale, som styrer etter Egypt, den skotske rite som leder oss til frihet. Fordi you have to be liberated to become free. Du må nødt til å bli liberalisert for å bli fri. Er du konservativ, så er du en del av verdens ego. Så bryt grensene dine den dag i dag. Fjern alle grenser. Legg deg i sengen med alle dine venner, om det er det som trengs for å bryte grensene dine. Sånn henger det sammen. Sånn henger det sammen. Og alle fengselsdirektørene der ute kommer til å få seg en jævlig svær overraskelse når de finner ut at de har blitt lurt hele forbanna livet. At hele jævla livet deres er en svær illusjon, alt sammen. Hele nasjonalsosialismen er en stor kontrollert opposisjon av kommunistene på vegne av landet som sendte ut båten. Alt sammen. Og dette er globalt. Vi har hatt global nasjonalsosialisme siden 2. verdenskrig. Babyboomen, Babylonboomen, babyboomen ut av 2. verdenskrig. Babylonboomen, global nasjonalsosialisme. Og det er global nasjonalsosialisme i sine siste dager som utspiller seg globalt as we speak. Det samme som skjedde i Tyskland isolert sett, før hele dritten imploderte. Det samme skjer globalt akkurat nå, as we speak. Og så kommer fengselsdirektørene, de kontrollerte nyttige forbanna nasjonalsosialistene. De kommer til å finne ut at alt er omvendt. Alt er motsatt av hva de tror, for at hele embedsverket vårt er infisert av Guds ord i praksis. De har fylt opp hele embedsverket, og alle rollene, hold plassen, hold the space, med dem selv, med Jesus Kristus på innsiden. Men da avslutter jeg der, og jeg skal reise rundt omkring i Kongers hjem på en ekskursjon sammen med veldig opplyste mennesker. Og så skal vi lage en video om barnet, og den må dere dele få rundt omkring. Og jeg kommer til å sette noen penger på den og så videre. Jeg må sette noen penger på den for å få spredd den. For at den videoen skal være en sånn grensesprengende video som skal, altså den skal invitere deg til å bryte alle grenser i livet ditt. Alle grenser. Altså slutt å betale regninger. Bare drit i alt. Gjør som du vil. For at alle må det, om du vil eller ei. Altså banken prøver jo å få deg til å slutte å betale regninger. Altså, hvorfor tror du det er bompenger? Altså 50 nye bomstasjoner rundt Oslo. Og så videre. Alle priser bare går opp. Først var det dieselbilen, og så var det elbilen, og så er det kollektivt, og så skal alle få fritak, og så blir det ikke sånn allikevel, og så blir strømmen dyrere, og så blir alt dyrere, og så blir det dyrere matpriser, og så videre. Tror du de gjør dette for moroskyld? Nei, det er for å få deg til å slutte å betale regninger. Det er for å få deg til å bryte grensene. De vil at du skal bryte grensene, fordi at lyset her inne, når verden din faller sammen, er nøkkelstenen som fullfører byggverket. De vil fullføre byggverket sitt gjennom å felle hele forbanna verden, sånn at lyset kommer tilbake her inne. Og lyset kommer tilbake her inne når du blir voldtatt. Når du begynner å stille deg nye spørsmål til tilværelsen, så lytter du til sånne som meg. Da lytter du til
tåpene der ute som skal gjøre de vise til skamme. Da lytter du til oss når du stiller deg nye spørsmål til tilværelsen, fordi at du også opplever å bli voldtatt. Og dit skal vi, fordi at historien bak EU handler om oksens sus, som også er Satan ifølge Jesus og Bibelen, som voldtar hele Europa, eller skjønnheten og udyre. Skjønnheten som er Europa, udyre som er sus, som er Satan ifølge Bibelen. Altså den greske guden sus. Tordenguden, det er Thor med hammeren også, om du vil. Tordenguden, sus, Satan. Altså, som voldtar Europa, skjønnheten av Europa. Det er derfor vi finner oksen på utsiden av EU-parlamentet. EU-parlamentet som er Babylons tårn, en kopi av Babylons tårn, skapt av jødene selvfølgelig ut av Land of the Sisters, ISIS, Schweiz, ISIS, hvor vi også har Tower of Babel, Tower of Babel, Tower of Babel, sentralbankenes sentralbank, kopi av Babylons tårn. Jeg lurer på hvorfor jeg. Og så er det sionistene som har stablet dette på beina, som tilber tempelet på innsiden, som er jødene, de to stammene fra gamle Israel, Simeon Peter og Juda Peter, disiplen Peter, Vatikanet, og Juda, jøde Judas. De to stammene fra gamle Israel, som har stablet på beina Tower of Babel, sentralbankenes sentralbank i Schweiz, Land of the Sisters, ISIS, moderlandet Schweiz. Og dette er gjennom denne, altså jeg husker ikke hva den heter, men det var på begynnelsen av 1900-tallet, hvor de reintroduserte sionismen, ikke sant? Og staten Israel som kom etter krigen. 1947, FN vedtok anerkjente jødenes rett til sin egen stat, FN. Det samme FN som i dag er imot Israel. Jeg lurer på hvorfor. Jo, fordi at FN er en nyttig idiotsorganisasjon. Tanken før handling, fordi hjertet skal styre en ny verden. Så vi blir forente nasjoner i praksis når FN og Babels tårn, sentralbankene, sentralbank via Schweiz, går nedenom og hjem. Boom! Og så får vi utfallet som er den nye frie verden. Alt sammen i Leif Erikssons kjølvann. Alt sammen. Men jeg må på dass, så del videoen, få det ut. Jeg kommer ikke tilbake med en ny video før om en ukes tid direkte sending, for jeg skal ut på en lang tur, og så skal jeg lage flere videoer. Så følg meg på YouTube-kanalen min, Vring Vrong Films. Jeg legger igjen en link i kommentarfeltet her, og så videre. Ja. Nei, det er spennende styr. Det er spennende styr, og vi står i det, husk det. Det bare går rett utfor nå. Det kommer til å eskalere, for at vi er i et bear market som går sånn frem til hele nasjonen Norge ligger i graven i 3 dager, og så kommer oppstandelsen. Og da er det sånn at alle som trodde de var noe, alle fengselsdirektørene der ute, de må stille seg nye spørsmål, og så kommer de til å se folkemassen i øynene etter alt de har gjort imot folkemassene, og så kommer de til å dømme seg selv i det bear market eskalerer ned i graven. Når Tower of Babel, Tower of Babel går ned for fullt. Når EU, Babylon, står hele dritten, hele forbanna verden som er rigget i ett korthus, faller sammen på ordentlig. Og det faller sammen nå. Det er bare at det skjer så... Altså det skjer i det brede, i det store, så vi legger ikke merke til det før det slår oss. Sånn. Og da handler det om å være forberedt. Da handler det om å være forberedt. Og er du ikke forberedt, så oppleves dette som å få floden rett i trynet i Sodom og Gomorra. For at Bibelen er en historie om kroppen, og det vi skal gjennom er en regenerering av kroppen, hvor alle historiene i Bibelen utspiller seg, hvor Jesus Kristus, den røde tråden, og alle historier kulminerer på samme tidspunkt. Jesus i graven, og alle opplever alle disse historiene i Bibelen på en subjektiv måte. Og det handler om å være forberedt, og du må nødt til å forberede sjelen din på det som kommer. Liberalisere deg. Gjør ting du ønsker å gjøre. Følg dine lyster. Gjør det du ønsker å gjøre inni deg selv. Begynn å gjøre det med en gang, for da er du forberedt på det som kommer. Men da avslutter jeg nå. Ha det så lenge, så snakkes vi.